Alfred, Robert, hva skal vi jobbe sammen? Da er du klar? Jeg er klar. Ja. Da skal vi sette oss ned på benken og fylle ut noen skjemaer. Ja. Ok. Det går bra det her. Det går bra det. Ja. Ta liksom albuene litt inntil deg. Der ja. Samle knærne litt mer. Veldig bra. Sånn skal du være så fort vi har fått helikopteret. Og så åpner jeg fallskjermen, og da blir vi stående oppreist igjen. Da kan du reise godt. Bra. Da er det litt flere flyttbander til regelsene. Da kan vi snakke sammen når vi åpner skjermen, ikke sant? Så da er det bare å bare slappe av. Det blir kult, det. Ja. Yeah. Yeah.